Så det første du kan se, det at det der greien blir lukket i sted. Det er her nede, så hvis du trykker der, så kan du fortsatt se på det. Men vi skal se litt på hvordan den skjermen er bygd opp i det her online-programmet. Tutorials finner du til venstre her. Det er opplæring. Du kan gå gjennom og se på det hvis du vil. Her starter du den der opp igjen. Og så er det noen apper som de går gjennom hvordan du kan lage dem. Så det kan være nyttig å gå gjennom det her. Og det som du ser med en gang, det er at alt her foregår på engelsk, så du bør ha en del kunnskap i engelsk for å kunne finne ut av det her. Hvis ikke, så kan du jo prøve å følge den opplæringen som jeg prøver å gi her. Så i stedet for at vi ser på det her, så tar vi det bort ved å trykke på den der. Og da har vi bare selve oppsettet for programmeringen her. Så hvis du igjen ser til venstre her, står det design. Design, det vil si at du bygger opp hva som skal være på skjermen. Ser du at det ser ut som en liten mobiltelefon som ligger her, så står det screen 1 der. Og Tankable og mange andre sånne mobilapper, programmeringsapper, så deles det du gjør inn i forskjellige screens. Du kan tenke på det som sider i en bok, eller en nettside. Så hvis jeg trykker på pluss her, så lager den en ny side, eller en ny screen. Da har du to forskjellige screens her. Og hver av de screensene, dem kan du gi et nytt navn. Så hvis jeg går her borte, og så går rename der, blyanten, så kan jeg kalle den for start. På enter, og da ser du at også der oppe så står det start. Så hvis du vil fjerne en sida, det skal vi gjøre med den, trykker du der oppe, og så trykker du på søppelbøtte her borte. Så hvis du har laget en sida du gjerne vil, kanskje du kan tenke deg å bruke flere ganger, så kan du kopiere den sånn at du har den blant dine sider. Save to my screens. Men siden vi ikke har gjort noe der, så orker vi ikke å gjøre det riktig enda. Du kan også gjøre en del andre ting, men vi skal ikke se på det nå. Så hvis vi ser videre ned igjennom her, så ser vi det som dreier seg om selve siden. Altså hele siden her. Vi kan endre bakgrunnsfargen. Du kan velge bakgrunn for siden din. Det kan være lurt å holde seg til hvit til å begynne med her. Du kan sette inn et bakgrunnsbilde. En bakgrunn her. Du kan bestemme hvordan det skal være bygd opp. Om det skal dekke hele skjermen, eller bare være. Så står det scrollable. Det betyr at siden din kan scrolles, sånn at du ruller nedover her. Hvis du bare skal ha en sånn veldig enkel side, sånn at, som en sånn PowerPoint, så velger du false der. Margin, det er hvor stor avstand det er mellom hjørnene på siden her, inn i skjermen, og så inn til innholdet innenfor her. Padding, noe av det samme. Så som regel for sånne sider, så trenger du ikke å tenke på å gjøre noe særlig. Annet enn å endre navnet på den, og kanskje bakgrunnen hvis du vil det. Så går det an å velge sideorientering. Hvilket format skal vi velge? Så hvis du, det vanlige er jo portrait, at du holder mobilen rett opp og ned. Men du kan også velge landscape. Men det tragiske her er jo at du kan jo ikke se det i forhåndsvisningen her. Så i de videoene som jeg lager her nå, så skal vi holde oss bare til portrait. Modusen. Så, det er det. Så det du har gjort, de tingene du gjør, det blir liggende i den øverste firkanten her til venstre. Du kan endre app settings. Du kan gi den et navn og forskjellig sånt, men du skal ikke se på det heller nå. Sånn, så tilbake bare til start der. Og under det igjen, under det i den firkanten her nede, så kan du rulle nedover her, og da ser du forskjellige elementer eller komponenter som du kan ta og så trekke inn i siden. Og det er særlig tre komponenter som er aktuelle i begynnelsen, som blir kjent med.
Og det den her som heter Label, og den som heter Button, og en til som vi kaller for Image. Det skal vi se på i neste video.